Toril Atramadal, divisjonsdirektør ved Folkehelseinstituttet. Hun har bakgrunn, har jeg lest meg til, som forsker på signalmekanismer i immunsystemet. Har til og med en doktorgrad for et par år tilbake. Og molekylære reguleringsmekanismer i hjertet samt mekanismer for kreftutvikling i dyr og mennesker. Det er altså en viktig posisjon du har. Og de siste 8 årene har hun drevet med faglig og strategisk ledelse, først i det private næringsliv og deretter ved Folkehelseinstituttet, der hun i nå vel 5 år har vært divisjonsdirektør med ansvar for fagområdet miljømedisin. Oppgaven der er å gi både råd nasjonalt og internasjonalt inn områder som vannhygiene, næringsstoffer og andre komponenter i mat og drikkevann, kjemikalier i forbrukerprodukter, miljøforhold og allergi, luftforurensninger ut og inne samt støy, og ikke nok med det. Nå vet jeg også at de har satt i gang en del spesialanalyser som folk kan få tak i av helsefarlige fremmedstoffer i biologisk materiale fra mennesker. Altså temaet ditt nå, hormonforstyrrende stoffer, hva er bekymringen, og hvordan begrense risikoen. Dette er et viktig tema. Nå må du overbevise oss alle om betydningen av det. Tusen takk for den flotte introduksjonen, og tusen takk for invitasjonen til å få lov til å snakke her på denne viktige miljøgiftkonferansen. Jeg er veldig glad for at vi også fra det helseperspektivet får lov å komme og snakke om vår tilnærming. Så som leder for en fagdivisjon i Folkehelseinstituttet, vi er opptatt av humanhelse. Det betyr ikke at vi ikke bryr oss om miljøet, men det er vårt ansvar er å vurdere helsefare ved ulike eksponeringer. Hva betyr en miljøeksponering for helseutfall i en befolkningsgruppe? Så dette temaet hormonforstyrrende stoffer, det er et veldig komplisert og mangeslungent tema, og et felt hvor de klassiske toksikologene har blitt utfordret av altså toksikologi, læren om giftstoffene, om man vil, har blitt utfordret av i møte med læren om hormonsystemet, endokrinologene, som tenker litt annerledes når det gjelder sammenhenger mellom doserespons, og som også har et annet syn på hvilke endepunkter og helseutfall det er viktig å se på. Og det er mange som har vært inne på dette nå i innledningen i dag, at vi mangler kriterier, vi mangler verktøy, vi vet for lite om kombinasjonseksponeringer, men samtidig så er det viktig også å bruke de metodene vi har og den forskningen vi har for å komme videre, for å komme til en god og trygg regulering av kjemikalier. Jeg skal si litt grann om hormonsystemet. Vanskelig å snakke om hormonforstyrrende stoffer uten å si litt om hva egentlig hormonsystemet er. Og det er jo et veldig komplisert og intrikat system som styrer helt vitale prosesser i kroppen til både mennesker og dyr, for så vidt også planter. Hormoner er signalmolekyler som produseres av hormonproduserende celler, som ofte sitter i hormonproduserende kjertler, spesialiserte kjertler, som man finner både i hjerneområdet, i altså skjoldbruskkjertel, bukspyttkjertel, binyrene, testikler, eggstokker. Og her er vist også noen av de noen viktige hormoner eller hormongrupper som styrer noen av disse viktige prosessene. Hormoner lages som sagt i hormonproduserende celler, og de fraktes i blodbanen for å virke et annet sted i kroppen. Og det finnes mottakere eller reseptorer på målcellene der de skal virke, som gjerne har en veldig høy affinitet for akkurat det signalmolekylet som de skal motta. Og du får en respons. Når denne bindes, og det, hvilken respons du får, er helt avhengig av hvilken type hormon og hvilken prosess som skal settes i gang. Jeg går ikke lenger inn på det. Det er veldig mange måter å regulere
hormonsystemet på. Kroppen har jo mange egne systemer for å modulere virkning av hormoner, sine egne hormoner. Og vi kan påvirkes av ytre kjemikalier. Disse hormonforstyrrende eller hormonpåvirkende kjemikaliene blir ofte omtalt som hormonhermere. Jeg mener det er et litt lite nyansert begrep, for det er ikke alltid at de hermer og gir den samme effekten. De kan også hemme en effekt ved å kanskje binde seg på en eller annen måte til en mottaker som gjør at du ikke får noe signal, eller det kan hemme andre prosesser her, sånn at du kan påvirke systemet på forskjellige måter. Du kan også hemme selve syntesen av hormonene, du kan påvirke genene som koder for hormonene. Så i en vid forstand så er jo da hormonpåvirkende eller hormonforstyrrende stoffer ganske mange ulike typer kjemikalier. I miljøet så har vi veldig mange sånne typer stoffer, og mange har vært nevnt i dag. Det er ikke alle disse stoffene som er tungt nedbrytbare, akkumulerende verstingsstoffer. Mange, til og med naturlige stoffer som muggsoppgifter og naturlige hormonlignende stoffer i matvarer som soya og lakris, kan også påvirke immunsystemet. Det er studier som har vist at hvis man spiser 50-100 gram lakris hver dag, så vil man få i løpet av en uke eller to en betydelig økning av blodtrykket. Så det sier litt om potensen til også naturlige stoffer, som det er litt vanskelig å forby. Men vi må kunne gi råd om hva som er trygge mengder, det gjelder også de naturlige stoffene. Og vi må bidra til kunnskap for å få effektiv regulering og med fokus på verstingsstoffer. Så har du en del ganske omstridte, omdiskuterte stoffer, og stoffer vi omgir oss med hele tiden. De er kanskje ikke tungt nedbrytbare og akkumulerer, men de er rundt oss hele tiden i hverdagsprodukter som plast, kosmetikk, vi smører det på huden, hvor vi har stoffer som bisfenol A, eftalater, som det har blitt en strengere regulering av, og parabener, ikke minst, som er også veldig omdiskutert. Så jeg skal prøve å komme inn på noen eksempler fra noen av disse stoffene, hva vi har bidratt med, enten på rådgivningssiden eller med forskning. Og det er behov for å se litt på begrepene i denne verdenen, og det europeiske mattrygghetsorganet EFSA har hatt en ekspertgruppe som har hatt som mål å komme fram til klarere kriterier, komme litt tilbake til det, for vurdering og testing av hormonforstyrrende stoffer. Men de har laget en definisjon som nyanserer bildet noe mer. Og de presiserer at ikke alle hormonpåvirkende stoffer er skadelige eller farlige. De mener at det er tre forhold som må være til stede for at man skal regne stoffene som hormonforstyrrende. Det bør være vitenskapelige holdepunkter for at stoffet faktisk påvirker hormonsystemet i kroppen, og at stoffet kan føre til en uønsket helseeffekt. Og det må være en sannsynlig sammenheng mellom den hormonpåvirkningen og den uønskede helseeffekten. Og dette er også i samsvar med WHOs definisjon, og det har vært vist i denne WHO-rapporten fra 2012 flere ganger i dag. Så hva er det som er bekymringsfullt på dette feltet? Og 800 er et tall, det kan hende det tallet er veldig mye høyere, men det er i hvert fall et tall som er brukt i noen av disse rapportene. 800 kjemikalier er kjent eller mistenkt for å kunne påvirke kroppens hormonsystemer. Vi ser en økning av hormonrelaterte sykdommer hos mennesker. Vi kommer litt tilbake hva det er. Og vi ser også tilsvarende effekter hos ville dyr.
I laboratoriestudier så ser vi sammenhenger mellom hormonforstyrrende stoffer og sykdomsutvikling. Hormonrelaterte sykdommer kan være nedsatt fruktbarhet og ulike typer misdannelser i mens kjønnsorganer, som feilplassert urinrør for eksempel, hypospadi, eller at testiklene ikke kommer ned etter fødselen. Vi ser økning i en del hormonrelaterte kreftformer, brystkreft, eggstokkreft, prostatakreft og testikkelkreft. Det er også økt forekomst av barn med lav fødselsvekt eller for tidlig fødte barn, og fedme- og stoffskiftesykdommer som diabetes type 2. Det har også vært nevnt at det er en del kritiske perioder i utviklingen. Fosterstadiet og tidlig barndom er utrolig sårbare faser. Hvor du har såkalte kritiske vinduer, hvor i disse tidsrommene, hvis du får en uheldig påvirkning, så kan det føre til, avhengig av når i denne perioden, i løpet av de første ukene, så kan det jo da føre til alvorlige misdannelser i periodene hvor du da danner lemmer og større morfologiske systemer. Og senere hvor du har utvikling av kjønnsorganer, hjerner, og også etter fødselen har du en sårbar tid hvor ikke immunsystemet er fullt utviklet. Og påvirkning her kan få stor betydning for helse senere i livet. Så har vi noen tall. Det finnes også tilsvarende internasjonale tall. Her er det noen norske tall på økt forekomst av brystkreft, prostatakreft og også fedme. Og ut fra det vi har hørt nå, så er det lett å sette dette i sammenheng med alle disse stoffene og blanding av alle disse stoffene og hormonforstyrrende stoffene vi omgir oss med. Men vi vet ikke hvor mye det bidrar med i et sånt sykdomsbyrdebilde. Hvis vi ser på økning av prostatakreft, her er det litt smått, men startet ifølge dette på midten av 70-tallet, så vet vi at prostatakreft er en sykdom som veldig mange eldre menn dør med, men ikke av. Akkurat i denne perioden så fikk man en mye bedre diagnostisk metode, hvor man kunne ta en prøve og måle PSA-antigen. Sånn at noe av denne økte forekomsten kan rett og slett skyldes bedre diagnostikk. Men det er bare viser at dette bildet er veldig komplisert. Vi vet ikke. Sånn at kunnskapshullene og usikkerheten er veldig store. Vi finner altså sammenhenger mellom hormonforstyrrende stoffer og sykdomsutvikling hos dyr i laboratoriestudier. Det er ofte vanskelig å finne sammenhengen mellom eksponering for enkeltstoffer og sykdomsutvikling i befolkningsstudier, epidemiologiske studier. Og det kan ha med veldig mye å gjøre, men det er jo også forsøksdesignen er veldig viktig. Du må se på eksponering som har foregått i disse riktige kritiske fasene, og du må følge opp over lang tid. Og vi har faktisk eksempler på noen sånne studier hvor vi har hatt mulighet til å gjøre det. Fordi hvis man bare ser på en sånn tversnittseksponering over et livsløp og ser på et utfall, så vil på en måte effektene vil drukne. Så betydning av eksponering i sensitive vinduer. Og selvsagt, vi er utsatt for ikke ett, men tusenvis av stoffer samtidig. Så befolkningsstudier er viktige, men de har sine begrensninger. Du må vise at det er en årsakssammenheng. Så vi trenger hele bredden av forskningen, og det kommer jeg altså tilbake til, for å stadfeste en årsakssammenheng ved hjelp av mekanistiske studier.
i celler og dyr. Så dette bildet, det høres jo ganske håpløst ut. Har vi da ikke noe verktøy? Hvordan kan vi komme videre? Hvordan kan vi som jobber med forskning og rådgivning bidra egentlig inn mot myndighetene som skal drive risikohåndtering og for å iverksette tiltak og fatte beslutninger som skal regulere kjemikalier og gjøre produkter trygge for oss forbrukere. Vi i Folkehelseinstituttet bidrar med eksperter i EFSA. Vi jobber med REACH inn mot Miljødirektoratet. Vi jobber med Vitenskapskomiteen for mattrygghet. Og denne helserisikovurderingen som må ligge til grunn og være en premissleverandør inn mot her, kommer jeg til å si litt mer om hva består den av, hvilke metoder er det vi har der, og hva er slags type forskning er det vi trenger, hvordan kan vi komme videre. Selve risikohåndteringen er det myndighetene som da tar hånd om, og da må man ta andre hensyn i tillegg til det rent helsemessige og vurdere alternativene, se på økonomiske, sosiale, politiske og selvfølgelig også miljømessige konsekvenser. Vår brikke inn i det her er å vurdere det helsemessige for human helse. Og det var liksom viktig å presisere sånn at man forstår hvordan det er vi tenker og jobber. Og når vi gjør en helserisikovurdering, skal vurdere om en gitt miljøpåvirkning eller eksponering utgjør en risiko for helseskader i en befolkning eller gruppe, så må vi må beskrive faren ved selve eksponeringen og se på hvilke effekter som kan oppstå og ved hvilke doser man ser disse effektene. Og så kommer vi jo inn på det som har vært nevnt med terskelverdier. Hvis vi ikke ser noen effekter ved en gitt dose, kan vi da være sikre på at det ikke er noen effekt. Og denne risikovurderingsmatrisen her er jo da basert på et stoff, et utfall. Og vi må jo da være sikre på at vi jobber med det riktige utfall. Hvis vi ser på levertoksisitet, nyretoksisitet, og vi ser på høye doser, så er det ikke sikkert at det er det som er det mest relevante når vi skal vurdere hormonforstyrrende stoffer. Vi må se på eller hormonrelaterte endepunkter, og vi må se på lave doser. Ikke sant? Og her er vi helt avhengig av å kunne gjøre mekanistiske studier i celler og dyr. Og vi vil også gjerne supplere med befolkningsstudier der det er mulig. Men for å vurdere helserisikoen, så trenger vi ikke bare denne farekarakteriseringen. Vi må beskrive også eksponeringen. Hvem er det som blir utsatt? Hvor mye, hvor lenge blir vi eksponert? Og hvilke kilder har man til eksponering? Først da kan vi si noe om sannsynligheten for helseskade i en aktuell befolkningsgruppe. Vi blir jo eksponert på mange ulike måter. Luft vi puster inn i, støv som har vært nevnt, særlig barn er jo veldig sårbare, spiser, krabber rundt, hudkontakt, kosmetiske produkter og klær som vi har på kroppen vår. For veldig mange stoffer så er likevel maten den aller viktigste kilden, så veldig mye jobb blir lagt ned i å vurdere, risikovurdere stoffer i mat. Og det er jo da her EFSA og VKM kommer inn i bildet, og vi gjør mye innsats her, men vi jobber også med andre typer eksponeringer. Som foster så blir man eksponert for det samme som moren blir eksponert for. Og som vi har sett så er det da en rekke kritiske faser der, og man blir eksponert for miljøgifter via morsmelken. Det å beregne eksponeringen, det kan man gjøre på forskjellige måter. Man kan gjøre det indirekte ved å se på hvor mye kjemikalier eller miljøgifter man har i luften, maten, vannet, og så beregne da hvor mye man har fått i seg. Det er en indirekte metode, kan ofte være litt komplisert, må se på kostmønster,
gjøre en hel masse beregninger og vurderinger. Men vi kan også gjøre direkte målinger, og dette er noe vi satser stort på nå ved Folkehelseinstituttet, å bygge opp en human miljøbiobank med biologiske prøver fra mennesker, som blod, urin, morsmelk og så videre, og måle konsentrasjoner av miljøgifter. Da kan vi også følge med på trender over tid, og vi kan bruke det i forskningen for å se sammenhold, eksponering og helseutfall. Vi har jobbet med en rekke forskjellige stoffer, så jeg bare skal trekke fram noen eksempler. Perfluorerte stoffer har vært nevnt. Dette er jo tungt nedbrytbare miljøgifter, verstingsstoffer. Mye brukt som impregneringsmidler, stoff, tepper, papir, matemballasje, brannskum osv. Og de finnes overalt i miljøet, helt til Arktis. I mat så er de vanligste stoffene PFOS og PFOA, av disse perfluorerte stoffene. De hoper seg opp i fettvev. De har en rekke helseeffekter, levertoksisitet, immuntoksisitet, effekter på utvikling, hormoneffekter, som man ser i dyreforsøk. Og PFOA er klassifisert som mulig kreftfremkallende. Og det er stadig nye studier som også viser sammenheng mellom eksponering og helseutfall i mennesker. Det er fisk og skalldyr som er de aller viktigste eksponeringskildene til PFOS og PFOA. Men vi vet også, vi har sett av analyser vi har gjort, at innemiljø og drikkevann også er viktige kilder. En gledelig sak er jo at eksponeringen for disse stoffene går ned, og det gjeldende TDI, tolerabelt daglig inntak, for den norske befolkningen. Eksponeringen er nå under den gjeldende TDI. Og dette er målinger etter studiet vi har gjort hos oss, hvor vi har fulgt faktisk mengden av PFOS og PFOA i blod over en årrekke. Og vi ser at dette er en gledelig trend. Men sånn er det jo ikke for alle stoffer. Det kommer nye stoffer til, og vi har også målinger som viser at det er andre stoffer som vi vet mye mindre om, som går opp. Eksponering for PFOA i fosterlivet det kan gi helseskader i voksen alder. Vi har vært med på en studie i samarbeid med instituttet i Aarhus i Danmark, hvor vi har hatt muligheten til å følge gravide og deres barn over en 20-årsperiode fra slutten av 80-tallet og frem til 2008-2009, hvor man har tatt blodprøver av moren sent i svangerskapet, og hvor man har fulgt opp barna med tanke på helseeffekter. Og der har vi klart å vise at det ser ut som å være en sammenheng mellom mengde PFOA i blodet til moren under svangerskapet og risiko for overvekt hos døtre i 20-årsalder. Men dette er ikke et bevis for at det er den PFOA-mengden der som har ført til det, men dette er en interessant sammenheng som vi må følge opp. Det kan være, det er viktig å følge opp med videre studier. Nedsatt fruktbarhet hos menn, både konsentrasjon av sædceller og mengde, og også nivåer av en del feminiserende hormoner hos menn. Der har man også sett en sammenheng mellom mengde PFOA hos moren i svangerskapet og menn i 20-årsalder. Ja, det har vært nevnt regulering av PFOS og PFOA. PFOS er jo blitt forbudt brukt i Norge fra 2007, og i EU i 2008. Og det er inkludert i Stockholmskonvensjonen fra 2009. Og i USA så har de forsøkt å gjøre noen avtaler med store produsenter om å redusere utslippene av PFOS, PFOA med 100% innen 2015. Dette er et ambisiøst, men viktig mål for et sånn verstingsstoff som har så mange miljø- og helsemessige negative effekter. PFOA eksponeres vi noe mindre for, men det viser seg
også tilsvarende negative effekter, og det er blitt forbudt i norske produkter fra i fjor. Og nå vurderes det jo da ytterligere restriksjoner. Og da er det jo selvfølgelig en del hensyn å ta, for eksempel til produsenter som da har, hvis vi skal importere tøy, og hvis vi forbyr import av tøy som inneholder disse stoffene, så kan det bli en del konsekvenser som man må vurdere helhetsbildet her, og det er ganske vanskelig. Bisfenol A er et omstridt kjemikalie, kan man trygt si. Det har vært lagt ned enormt med arbeid å risikovurdere bisfenol A. Og en av ekspertene i min fagdivisjon, Trine Husøy, har ledet arbeidsgruppen i EFSA, som har holdt på med den siste store risikovurderingen. Og bisfenol A ligner på det kvinnelige kjønnshormonet østrogen, og det finnes i vanlige hverdagsprodukter som drikkeflasker, hermetikk, bokser, kassalapper, medisinsk utstyr og så videre. Det er et forbud mot bisfenol A i tåteflasker og andre produkter til barn under 3 år. Men det er ikke sånn at bisfenol A-frie produkter nødvendigvis er trygge. Her har man gjort en større studie i USA, hvor man har sett på innholdet i en del bisfenol A-frie produkter, og noen av disse viste seg å inneholde sterkere hormonforstyrrende kjemikalier. Men nå har det heldigvis vist seg at det går an å lage trygg plast uten noen av disse stoffene. Men dette setter det litt grann i perspektiv og sier litt om hvor utfordrende det er. Så EFSA har lagt ned et enormt arbeid i å vurdere hvor mye bisfenol A folk får i seg gjennom mat og andre kilder, og gjennomgått all ny forskning på området, hundrevis av artikler, og sett på sannsynlig effekt på lever, nyre, brystvev, og hos rotte og mus, og hvor man mener det har en sannsynlig effekt, mens andre helseeffekter mener man nå er mindre sannsynlige, sånn som bildet ser ut i dag. Og man har senket dette såkalte tolerabelt daglig inntak, TDI-verdien, foreløpig fra 50 til 5 mikrogram per kilo kroppsvekt per dag, basert på en del usikkerheter. Og her legger man jo inn sikkerhetsmarginer. Når man ser på eksponeringseffekten, så tar man jo også deler dette tallet med en faktor på kanskje 100 eller 1000 når man gjør denne type risikovurdering, sånn at man, når man kommer frem til dette tallet, så skal det være godt innenfor grensen. Og vi ser at foster og spedbarn, barn, voksne og så videre ligger under denne verdien, sånn at det ser jo ut til at vi ikke får i oss mer bisfenol A enn det som er trygt. Men det gjøres nå en stor studie i USA, som kalles en sånn definitiv studie, for National Toxicology Program, et stort forskningsprogram hvor man skal få full klarhet i også lavdoseeffekter av bisfenol A. Så dette skal være ferdig neste år. Jeg hadde også tenkt å si litt grann om parabener. Det er også omstridte kjemikalier, mye brukt som konserveringsmidler i kosmetikk- og kroppspleieprodukter, til en viss grad i næringsmidler. De er jo mindre allergifremkallende, har det vist seg, enn andre konserverende stoffer, så det har da den positive effekten. Man er avhengig av å ha et konserverende stoff i disse produktene for å hindre bakterievekst. Dette er, for å bli litt kjemisk, ester av parahydroxybenzosyre, og de har kan ha ulik lengde på denne kjeden. Ofte så bruker man flere sånne i kombinasjon da, for å oppnå en tilstrekkelig konserverende effekt. De vanligste brukte er de med veldig korte kjeder. Og enkelte av disse parabenene med lengre kjeder er da ikke tillatt brukt i kosmetiske produkter. Og årsaken til det er at med økende lengde på denne kjeden, så ser man en økende hormonforstyrrende effekt.
Men dette er veldig svake effekter man snakker om, ned til en million av potensen til østrogenet, østradiol, for noen av disse. Så man kan spørre seg om sånn som metylparaben, som da på en måte er den snilleste, egentlig bør kalles et skadelig stoff. Og man også har forsøkt å se om det har vært noen sammenheng mellom bruk av parabenholdig kosmetikk i armhulen og brystkreft. Det har man ikke klart å finne noen sammenheng mellom. Så hva er det som er viktig videre? Hva er det vi trenger for å få til en mer bedre effektiv regulering av hormonforstyrrende stoffer med tanke på å forebygge og forhindre skader på mennesker og miljø? Vi trenger helt klart tydeligere kriterier for å identifisere hormonforstyrrende stoffer. Dette hadde jeg håpet skulle være på plass i EU i 2013, men det ser ut til å drøye en del. Vi trenger gode, sensitive testsystemer. Og vi må ha fokus på å utfase de aller farligste stoffene for å redusere eksponering, verstingsstoffene. Men hele tiden for vår vurdering så må det være kunnskapsbaserte vurderinger som ligger til grunn, sånn at forskning. Vi må styrke forskningen, og vi som har prøvd å gi et bilde av den type forskning vi trenger for å få gjennomslag i EU, er hele bredden. Vi må ha virkningsmekanismene, vi må ha årsakssammenhengene, vi må teste ut doser, responser i biologiske systemer, celler, dyr. Og vi må også sette i gang større programmer for å se på blandingseksponeringer. Og vi må også designe studiene sånn at vi gjør de riktig. Vi må se på eksponering i de kritiske fasene og se på langtidseffekter. Og vi må ha sensitive biomarkører. Og vi må se på de hormonrelaterte endepunktene. Risikokommunikasjon og håndtering av usikkerhet er også helt avgjørende. Så vi trenger hele bredden i forskningen. Dette er den siste sliden min. Ved Folkehelseinstituttet så gjør vi forskning helt fra mekanistiske studier på cellenivå og i dyresystemer. Vi ser på biomarkører, vi gjør analyse av biologisk materiale, og vi gjør populasjonsstudier mennesker. Vi har en hel fagdivisjon som jobber med epidemiologi, og vi samarbeider på tvers. Så det ble snakket om hest og kjerre her i stad. Jeg tror egentlig at vi har en slags Mercedes her, men vi trenger bensin. Vi trenger penger til å gjøre den riktige forskningen. Uten det så kommer vi ikke videre. Tusen takk for oppmerksomheten. Nå skjønner jeg. Nå håper jeg det ikke er mange her som har et stort forbruk av lakris. Og som vil rette en advarsel mot å ta kassalappen neste gang du kommer på priks. Ja. Nei, det er mye å passe på, men jeg må bare spørre deg et kort spørsmål. Finnes det i dag mye av kosmetikk og såkalte helseprodukter på det norske markedet som du vil advare mot? Jeg liker å tenke sånn at jeg vil gjerne stole på myndighetene og stole på at det jeg kjøper i butikken er trygt. Men så er det jo da visse produkter man tenker at dette er ikke bra å bruke på små barn. Du må tenke på de sårbare gruppene. Men for meg, en voksen dame som har fått de barna jeg skal ha, så vil jeg jo klart tenke at dette er bra. Er du en vanskelig kunde som går rundt og sjekker Nei. Alt mulig når du kommer i butikken? Nei, jeg er ikke det. Men jeg tenker på hva jeg spiser. Ja. Hvor mye jeg spiser av sopp eller laks. Eller, ikke sant? Sånn at man ikke kommer over disse verdiene. Men jeg tenker sånn at i stedet for å måtte gå rundt og skanne butikkens varer for å se om det er trygt for meg, så bør jeg på en måte kunne stole på at det som selges er trygt. Så vi må på en måte ligge foran. Vi vet at det er veldig vanskelig, men Da har vi deg og noen andre til å passe godt på oss, at det er trygt for oss andre i hvert fall.
Det er jo det vi forsøker, selv om man føler man henger etter, og det er veldig mye vi ikke vet, og det er da vi trenger å gjøre den riktige forskningen. Før du forlater scenen, så må dere hente frem mentometerdingsen igjen. Vi har et spørsmål til dere også her. Og det spørsmålet dere skal få her, det skal dere få opp der. Det er altså, det er, hvilke miljøutfordring er du mest bekymret for? Er det klimaendringer? Er det reduksjon av biologisk mangfold? Er det miljøgifter? Hva er du mest bekymret for? Du må velge en av dem. Selv om det ikke er tillatt med sånn som i gamle dager på tippelappen med en kryss to eller noe sånt. Ja. Nå får vi se. Må det være oppriktig her? Det der, ja. Klimaendringen. Ja, det var mange der på miljøgifter også. Klimaendring og miljøgifter som topper listen. Hva synes du om det? Det er ikke overraskende, egentlig. Nei. Hva er den gaven som du nå skal få fra arrangøren her? Hva det måtte ligge av faresignaler inni den, det får du finne ut av selv. Men takk for innsatsen i alle fall. Takk skal du ha.